Her er det litt drama her, for vi skulle ha vært på en buss som ikke kom. Skulle ha vært her for 10 minutter siden, så nå prøver Katrine å fikse en taxi. Vi sitter her. Jeg tror alltid at du tar ville. Vi sitter, når det er sånn televerk øverst, det er sånn huskregel. Når du ser at det er sånn televerk øverst, så er det ofte film. Og der oppe er det. Der har vi en ørn. Ørn 1, ørn 2. Zoom in. Ja, der er den. Der er det en ørn. Boykotter du fuglevatchinga? Fordi du... Sånn, ja, ørn. Hit over. Åh, sånn det er fint. Spread your wings, darling. Hvor er du? Der. Der er den. Ja, der kan du ta lundefugl. Vær så god. Ta lundefugl. Angrip. Ikke på baksiden der da, ikke på baksiden.